at hun sladret på røykinga. Hun sladret faktisk på vennene sine. Ja. Og at hun dreit i dem, at hun ikke ble med dem. Det synes jeg var dårlig gjort. Og det med Sigurd, hørte du også det? Ja, du gjorde det. Ikke sant, det var veldig rart. Ok, bare for at jeg ikke kunne være med dem på kroa en kveld, så skal de drive og si at jeg driter i vennene mine. Også at jeg driver og snitcher på dem. Og det der med røykinga, at jeg sladrer på dem med røykinga. Hvorfor skal jeg være en så dårlig venn og si fra om det? Og det der med Sigurd. Jeg har aldri likt Sigurd. Jeg har aldri vært forelsket i Sigurd. Jeg kommer aldri til å bli det. Jeg blir så irritert på at de skal holde på sånn. Jeg har ikke gjort dem nå, og så skal de drive og lage falske rykter om meg. Bare for at jeg ikke kunne være med på én kveld. Ja, heldig med dem. Jeg er med Ida. Jeg synes hun er en veldig fin person. Men du vet jo ikke det da. Tror du det? Det er dårlig gjort. Du vet det, ja. Ok da, greit. Ok, det gjør meg faktisk veldig irritert at folk sprer falske rykter. Eller rykter generelt. Det irriterer meg når hunden min biter på tingene mine. Det irriterer meg når mamma roper på rommet mitt og sier at jeg skal komme, og så har jeg ingenting tilbake når jeg svarer henne. Det irriterer meg når broren min skal gjøre meg sur bare for å få seg en god latter etterpå. Det irriterer meg at Burger King kommer med feil bestilling. Det irriterer meg at det skal være én gutt i klassen som skal få all oppmerksomheten. Og det irriterer meg når læreren peker ut meg til å svare på spørsmålet når jeg er den eneste som ikke kan svare. Du, ro deg ned litt nå. Vi skjønner at du er irritert. Kanskje dere trenger en klem?